Nå er vi ved Lindesnes fyr, og se hvor vakkert det her. Det er nesten vindstille I forhold til vanlig. Og solnedgang og sommer og nydelig. Og her har jeg vokst opp, og oppe I fyret her har jeg vært mange ganger fra jeg var liten og opp gjennom årene. Og se så fint det her. Sola skinner, det sent på kvelden, og så vakkert det her. Og her I fyret har jeg spilt, oppe akkurat her hvor jeg står. Når NRK hadde jubileum, så spilte jeg her. Live med andre fiolinister som var I andre steder rundt omkring I landet. Så vil jeg jo gjerne snakke om prosjektet mitt som jeg holder på med nå. Og det jo om selvfølgelig musikken min og det at jeg ser musikken. Og da det betyr at jeg ser farver og former og kanskje til og med historier, små historier eller hva det dreier seg om I hvert fall. Jeg har hatt denne visjonen, så å si, om musikken I veldig lang tid. Allerede I 1986 fortalte Eivind Solås om dette I et TV-intervju. Det ser ut til at ditt livsmotto, det å se verden fra en ny synsvinkel. Ja, hvordan vil du kommentere det? Ja, jeg tror jeg opplever verden veldig sterkt. For jeg dessverre, eller kanskje heldigvis for kunsten, forholdsvis følt som menneske. Og så når jeg for eksempel spiller eller hører musikk, så hører og ser jeg det også I farver. Altså ser jeg med dybde og bredde og hardt og mykt eller lyst og mørkt og sånne ting. Og enda før dette intervjuet med Eivind Solås, hadde jeg eksperimentert med denne ideen. I dette opptaket fra NRK Fjernsyn kan man se forskjellige farver I bakgrunn og selvdesignede kjoler som korresponderer med musikken. Hvert stykke, hver sang jeg spiller, har sin egen farve og sin egen atmosfære. Og det går an å fremstille for publikum. Og nå med moderne teknologi så det endelig mulig å gjøre det tilgjengelig til publikum, sånn at publikum kan bli med meg I min boble når jeg holder på å spille, og så kan de se hva jeg ser når jeg spiller. Og det har egentlig vært mitt ønske siden jeg var liten, men det var ikke mulig å gjøre det da. Så jeg synes det blir kjempespennende.
Ja, når det gjelder prosjektet mitt, så, så det jo heldig for meg, I grunn av at jeg kan uttrykke meg også I bildende kunst, for da kan jeg bokstavlig talt projisere det jeg har, ser inn I mitt hode, rett ned på papiret, og tegner og maler og sånn. Og det kombinerer jeg da med fotografier av Kai Wilhelm Nessler og Joachim Schamberger, som virtual theater designer, som da gjør genistreker når det gjelder å sette det hele sammen til noe som kan vises frem på teatervis nærmest. Så det blir en ny form for opplevelse, for det musikk som da blir understreket av det jeg ser samtidig. Og da kan man drømme seg vekk I min boble, I det jeg opplever, og oppleve det samme som jeg opplever samtidig som jeg spiller. Så det kommer jo fra en og samme person, ideen eller tanken, det jeg ser for meg, og det også selvfølgelig så det jo da også meg som interpreterer det musikalsk. Så det to sanser minst man får ta del I da. Så det gleder jeg meg til. Johan Kvandal komponerte sin solosonate til meg da jeg var ganske ung jente. Og med det samme jeg begynte å spille musikken hans, så skjønte jeg at dette foregår I skogen. Og skogen, I skogen lever det selvfølgelig og kryr det av alle mulige slags mystiske figurer. Og det var alt fra huldrer til troll og virkelig farlige ting. Og du hører blant annet huldra ved kjernet, og du ser alle mulige slags troll og ting, og du lurer på hva det du ser, men det også blant annet veldig, veldig farlige ting, nifse ting. Og knivstikkeren forekommer der blant annet. Han var jo glad I samme jenta som en annen fyr, så han drepte denne fyren. Derfor ble han kalt knivstikkeren, og det faktisk en ordentlig folketone. Og det begynner med en langsom del, og så fortsetter det med en dansende del, hvor du ser alle mulige individer hoppe og sprette omkring I skogen.
Vi har allerede hørt deg nå spille noe fra en komposisjon som Kvandal har laget til deg. Ja, det mange forskjellige farger I den musikken? Ja, absolutt. Og fordelen også den at vi samarbeider litt om den. Ja. Så han kjente meg som menneske, og han ville gjøre det veldig variert, så det passer til mitt temperament. Nå fikk jeg bare høre litt av det ute I stykket, så det mye mer som skjer. Og en av de tegningene vi så var, så, som jeg tegnet til han, mm. han har også mye lugubert I det og sånn. Ja, lugubert, hva mener du med det? Ja, livet da ikke bare vakkert, men I kunsten så skal man jo forskjønne alt, ikke sant? Man skal ikke bare vise, man skal egentlig vise livet, livets realiteter på en vakker måte. Og det inneholder jo, jeg mener livet jo ikke bare pent og godt. The fact that I spend much of my time in New York is a source of great inspiration to me. I always picture Chausson's poem as a tragic love triangle that takes place in a French garden. Some of the footage that we used for the projections was actually taken in New York's Central Park. That day, it had the perfect balmy, sweltering summer heat that I feel is in this music. This piece by Handel has always been a very sad one to me, where I've seen a mother, a young mother, with her baby, and she realizes it's dead forever. And I could never imagine anything worse than losing your child. This mother is just experiencing the most incredible pain that's so excruciating, it's so unbearable
that everything turns white. And she's just realizing the vastness of it, and she's by the ocean, which obviously has a horizon that could look like it's never ending, and that's how her situation feels to her. Dette bevis på sånn går man kledd når man ute I skogen og nyter friluftslivet. Okay.